Nå er den endelig her. Vår nye digitale vårkatalog på 928 sider med over 1000 nyheter. Du finner den på jula.no. Kjøp et par lett og praktiske fritidssko til kun 99,90. En klassisk pallkrage i ubehandlet tre, bare 99 kroner. Eller et praktisk kafésett til kun 299. Velkommen til jula. Alt for hjemmefiksere til proffe.